Ok, nå lover jeg at vi skal ha noe koselig. Nå lover jeg, nå skal vi synge en sang. Og nå skal vi synge en sang som betyr innmari mye for meg, og som har betydd veldig mye for meg i min barndom. Som har vært med på å forme meg og utvikle meg, og har gjort at jeg er blitt den jeg er i dag. Har du bæsja? Har du prompa? Har du donglevær i rumpa? Den er kjempefin, Anders. Syns du? Ja, den er nydelig. Den har vi i Bergen òg. Okay. Ja, bare litt annen tekst. Har du dritten? Har du dratten? Har du danglebær i ratten? Har du dritten oppi dassen? Får du dinglebær i rassen? Store svarte klumper som dingler når du promper. De har det på Sørlandet òg. Ja. Ja. Har du esse? Har du fese? Har du donglebær i veslefjeset? Ja, så har du kristenversjonen. Ja. Har du mjaua? Har du fuska? Har du julepynt i buska? Ja. Ja, og i Stavanger har du grevla, har du skraua, har du dongla, bær i raua. Store svarte erter som dingler når du fjerter. Altså, tror jeg de har det i Trondheim òg. Ja. Har du driti? Har du skiti? Har du dongelbær i hiti? Og på Toten har du møkka. Her og søla, her og døngelbær i høla. Ja, og i Arendal har du fjona, har du bøna, har du dongla bær i høna. Store lortebiter som knaser når du skiter. Ja, så har du Ålesund. Ja. Hva det går i? Hva du gjør på? Har du tytta bare kratta? Ja. Kan ikke rime. Nei, rimer ikke. Nei. Har du kabla? Har du slusa? Har du svartball i mannemusa? Ja, litt. Den er veldig fin. Ja, langt oppi. Vi har jo han også litt lenger nord. Perko hitta, perko bitta, perko sterke bæsje guttefitta. I Sogn har du badla, har du knodla, har du krosse dudler i dudelidaisen? Han er beiset, han er ræslet, han er skrukket, troll i æslet. Did you fart from your heart? Do you have minor details in your ass? Big among the bastards that jingles in your asses. Big among the bastards that jingles in your asses.